Ja, president, takk. I går var det 1. mai, og på mange av markeringene gjennom landet så var det krav om likelønn en av parolene, blant annet i Sarpsborg og Fredrikstad, der jeg gikk selv. Og det er et viktig krav, fordi enda så er det ikke sånn at vi har lik lønn for likt arbeid i dette landet. For hver hundrelapp en mann tjener, så tjener kvinner i snitt bare 88 kroner. Og vi når aldri reell likestilling før kvinner blir like økonomisk uavhengige som menn. Og president, det mangler ikke på forklaringer heller. Norge har et av Europas mest skjønnsdelte arbeidsmarkeder. 12,5% av alle yrkesaktive menn jobber deltid, mot hele 36,8% av kvinnene. Så det som mangler er tydeligvis politisk vilje, fordi statsråd Hofstad Helleland har gjentatte ganger gått ut og bedt arbeidsgivere, kvinner og menn om å skjerpe seg, uten å komme med tiltak selv. President, hva med at heller regjeringen skal skjerpe likestillingspolitikken sin, og for eksempel innføre rett til hele stillinger? Statsråd Hofstad Helleland. President, vi har skjerpet politikken, og det ser man også på likestillingsfeltet i plattformen vår. Nå ser vi at aldri har andel kvinner med deltid vært lavere. Vi ser at vi har 31 000 flere kvinnelige ledere nå under vår regjeringstid. Vi vet at skal vi få flere heltidsstillinger og endre også det kjønnssegregerte arbeidsmarkedet vi har, så er vi nødt til å starte med utdanningene. Vi er nødt til å starte allerede i barnehagen, og derfor så har jeg et godt samarbeid med kunnskapsministeren på hvordan vi kan starte tidlig med å påvirke barns utdanningsvalg, at det ikke skal bare være sånn at guttene skal bli sjefer og jentene skal inn i helsesektoren. Og derfor så gjør vi også de prosjektene landsomfattende som handler om jenter i teknologi og menn i helse. Vi tror vi må starte tidlig i skolen for å endre det kjønnssegregerte arbeidsmarkedet som vi har i Norge i dag.